Hjertelig velkommen, vet du, til en ny søndagskveld her på TV Visjon Norge. Det er kanalen som ikke slumrer og ikke sover nå i det 17. året. Og i kveld så gleder i hvert fall jeg meg, fordi med meg så skal jeg ha med meg både Martin Rød og Daniel Haddal, som skal snakke om dette nye ungdomsprogrammet Alive. Og det er vi så begeistret over, fordi at det endelig så skjer det noe for ungdommen på Visjon Norge. Og hele tiden så skjer det noe på Visjon Norge. Amen. Uansett hva som kommer imot, så skjer det likevel noe nytt. Noe nytt spyrer frem her, og noe nytt spyrer frem der. Og det er så herlig, samtidig som vi planter trær i Israel nå. Vi skal til Israel igjen, feire løvhyttefesten. Og takk og lov og pris, det å sende løvhyttefesten direkte, at du der hjemme som ikke kan reise kan være med, det er selvfølgelig, det koster, det er kostnader. Og derfor har vi gjort det sånn, i at i år også så skal du få lov til å være med og plante trær, og så er du også med og er med og sponsor direktesendinga der nede. Og det blir kjempeherlig. På callsenteret, der har vi David Sagen, vet du. Amen. Og han har orden på sakene. Og i formiddag så fikk vi høre et herlig vitnesbyrd om hvordan han både gir inn tienden sin og hellige gaver. Amen. Og har tro, og han, hvordan han fikk høste. Og det var så sterkt. Jeg ble så oppildnet av det og tenkte, wow, han har virkelig tro som David Sagen. Amen. Så vi skal inn til han på callsenteret nå, for vi kommer tilbake her, og jeg skal få lov til å dele litt Guds ord med dere før vi får disse energifylte unge mennene her inn, vet du, som skal fortelle om ungdomsprogrammet og hva også de tenker på fremover. Og det blir veldig fint. Og så skal vi også få besøk av Martha Larein. Hun jobber nå på sekretariatet hos oss og innimellom noen dager i uka. Og hun har blitt helbredet fra fibromyalgi. Og det synes jeg er verdt å ta med seg og høre på, fordi det skaper tro i andre også til å bli helbredet. Så det skal vi få. Amen. Og så vet jeg ikke om vi har andre overraskende gjester, tidligere bibelskoleelever som dukker opp her. Amen. Så vi går over til David på callsenteret, og så er vi straks tilbake her. Fantastisk med Arvid Pettersen. Fantastisk lovsang. Og jeg mener, han var lovsanger i den menigheten når jeg var nyfrelst. Og det som er så sterkt er at han fortsatt er lovsangsleder. Han fortsatt reiser rundt med kona og med datteren sin og priser Herren. Og det er stabilitet, det er karakter. Amen. Det er noe som holder ut, det er noe som holder fast. Vi trenger å se mennesker som ikke bare er som en sånn der vindblaff, og som vokser opp, og så plutselig så er de borte. Men noe som blir stående, noe som holder ved, noe som holder ut. Amen. For den som holder ut i enden, så Jesus skal bli frelst. Det er veldig herlig å se styrke. Amen. Og da vet vi at da kan vi virkelig bare lovsynge med han, om vi bare vet at det, amen, det gjør han fortsatt. Så det er herlig med sånne forbilder som ikke vingler og ikke vakler. Amen. Og så er det også et veldig herlig ord som jeg bare personlig trenger og bare deler det med deg. Fordi noen ganger så kjenner vi oss ikke særlig sterke, liksom. Vi kjenner oss ikke særlig tøffe. Kanskje har vi lyst til å gjemme oss, kanskje har vi lyst til å stikke av, kanskje har vi lyst til å finne på noe annet. Fordi at noen ganger så er det tøft. Noen ganger så er det bare for mange ting som bare møter oss. Og så er det da selvfølgelig, amen, da er det godt å gå til ordet, og så er det godt å kunne tilbe Jesus, det er godt å bare, ikke sant, så hjelper det også. Noen ganger så har du det tøft, men hvor skal du stikke han, hvor skal du gå han? Jesus sa til disiplene sine, for han fortalte dem at de måtte drikke hans blod og spise hans legeme, ikke sant? Og det var jo for en jøde, så var det helt grusomt at han kunne finne på å si noe sånt nå. Men det var nattverden han snakket om, som skulle bli innstiftet. Og da stakk de fleste av disiplene, så var det 12 igjen, så sier de, skal dere gå også?
Ja da, de kunne sikkert tenke seg å gå, det var ikke det det sto, men det de sa var, hvor skal vi gå hen? Vi vet at du har det sanne livets ord. Ja, men det er når du først har den åpenbaringen med hele deg, man kan jo ikke gå ut i verden igjen, for det er bare sånn at det, ja, den ser ikke så glamorøs lenger ut, fordi at jeg har allerede vært der, og jeg har smakt på den fordervelsen, sånn baksiden på det som er herlig, så det har man ikke lenger lyst på. Man har ikke lyst på den frukten, man vil ikke ha det der, men ikke sant, og det var sånn med de, og de hadde smakt Jesus sin herlighet, sin styrke, sin godhet, sannhet, hvor men det var tøft å gå videre, men hvor skulle de gå? Amen. Og det er så godt, og så kan vi gå til ordet. Og så står det i Joel, vet du, amen. Så står det der, står at den svake skal si, jeg er en helt. Wow. Ok, ja, men ok, så til morgen i dag så bare kjente jeg, ok, Inger, du er en helt. Du har ikke gitt deg, amen, du er en helt. Amen, du er fortsatt til stede, du står fortsatt på. Skjønner du det? Fordi at ting kan se så fint ut, vi kommer på TV, og så har jeg pyntet meg litt, jeg må jo pynte meg for dere der ute, jeg kan jo ikke liksom tenke at jeg skal se ut som en slask heller når jeg går på lufta, jeg må i hvert fall prøve å gjøre litt grann og se ok ut. Jeg synes det er viktig. Og det synes sikkert du hadde jeg bare gått i de verste jeg hadde, ikke gidde jo alltid det samme, så hadde det sikkert bare vært ille det også. Så vi må jo prøve å pynte oss, ikke sant? Men det er jo bare, det er bare en pitteliten del av det livet som jeg lever. Det er en pitteliten del av det livet som enhver som er på TV, eller som gjør noe for Herren, lever. Det meste av det livet, det skjer jo i det skjulte. Og det er ikke sikkert at det er like så der, ser så, liksom, så fint og flott ut. Ikke sant? Men det er da, man må, ikke sant? Man står opp om morgenen, så må man overvise at det er Herren igjen. Vi skal ta opp vårt kors daglig, ikke sant? Sånn er det for deg, sånn er det for meg. Og da noen ganger når vi liksom kjenner oss skikkelig hynkelig, så kan vi gå til ordet, åja, ditt ord sier at når jeg er som verst, så kan jeg si, jeg er en helt. Wow! Ha? Det er litt bra å tenke sånn, for det noen ganger så er vi liksom, alt er superbra og alt er så lett, og det har kanskje med energi å gjøre, at noen ganger så har du kanskje løpt et så langt løp, og det er liksom de siste årene, det har vært så fullt av, det er jo så mange ting som har skjedd. Allikevel så går vi på, allikevel så skjer det noe nytt. Men så er kanskje ikke energien på samme vis. Men det som er så fantastisk da, når jeg gleder meg til å få inn Martin og Daniel her, det er at man kjenner at de kommer med herlig ny energi. Og så tenker jeg, det er håp for fremtiden, fordi noen yngre de kommer og inntar landet, og de er fulle av kraft, og de er fulle av pågangsmot. Er ikke det fantastisk? Så derfor er det så fint at vi også kan være med og så inn i dag. Kanskje vi kan rett og slett så et tre. Ja, men fordi å plante et tre, det er å gi liv fysisk. Fordi uten trær, det er jo det de hyler og skriker om, ikke sant? At vi må ha trær. Ja, men det som er så fantastisk med Israel, for når vi sår et tre i Israel, selv om det er mye tørt der om sånn, så står det jo at ørkenen der, den skal blomstre. Ja, men det er Guds ord. Så da kan vi stole på at det treet, det kommer til å vokse opp. Og en annen ting som vi også kan stole på, som vi vet med 100% sikkerhet, det er at de har verdens beste vanningssystem. Og dette vanningssystemet, det er så bra at det blir sendt til Tyskland, fordi at disse naboene, de vil ikke kjøpe av Israel direkte, så det blir sendt til Tyskland, tatt av det hebraiske, og så blir det satt tyske labeler på, og så blir det sendt rundt i hele Midtøsten. Amen. Og så bruker de israelsk vanningssystem. Og det kunne man jo brukt i mange sammenhenger. Kanskje man skulle bare bestemme seg, hele verden bestemme seg for at nå skal vi bare få Sahara til å blomstre. Ja, men så tenker jeg, det mangler jo vann i denne verden. Ja, men hvis vi ser til Israel igjen, vet du, så er det jo så fantastisk at de har blitt verdens beste på å få saltene om til ferskvann også, og det er det jo ganske store mengder av. Jeg tror ikke det kommer til å gå tomt, og så er det jo så herlig, det var som en pinsepastor her sa her om dagen, og det bare ga meg sånne herlige nyheter, at vi behøver egentlig ikke bekymre oss for noen ting, for vi skal jo inn i tusenårsriket. Jesus han kommer jo tilbake, og da skal det være 1000 år med Guds herlighet, og da kommer alt å bli gjenopprettet, da kommer ikke noe til å være forurenset eller uregd, fordi at det, hos han er hellig, han er ren, han er rettferdig, han er Gud, så kommer til å rense hele jorda, og alt som er ondt, det skal bli bunnet.
Djevelen og hele hans hop, de blir bunnet og kastet i helvete, for det er det det er til. Amen, og der vil ikke du være som du ikke er allerede frelst, så bare ser du nå til å rope på Jesus. Amen, fordi at det står at hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst, så da bare sier du Jesus, jeg vil bli frelst. Amen, jeg vil ikke til det til helvete. Jeg er kalt til å leve livet med han som er livet. Amen, full av kjærlighet, full av herlighet, full av godhet, full av nåde, full av miskunnet, barmhjertige tilgivelse. Og alt som godt er. Amen. Så hva med plante tre i kveld? Amen. Plante tre for barnet. Jeg tenkte også når jeg kjørte hit i dag, så bare tenkte jeg, nei, vi må plante tre ikke bare for mine barn, men jeg må plante tre for Jans barn og barnebarn også. Amen. Så det skal jeg gjøre. Og så sa Jan, jeg skal også plante. Amen. Så vi skal bare plante en mengde trær. Amen. Så jeg tenkte jeg skulle plante 5, og han hadde bestemt seg for å plante 15. Så da blir det 20 til sammen. Amen. Og du kan også tenke, ok, er det noen jeg kan plante tre for? Amen, er det noen jeg kan være med å plante tre for? Og det tre, det skal spire, og det til og med Guds ord. Når vi går i Salme 104, så står det til og med at Herren skal vanne trær. Amen, for det er, han liker det, og han har til og med laget dammer. Så vanningssystem, disse trærne skal vokse. Og så vet du at det, wow. Jeg sådde inn et trær. Og så kan du si at det treet, det skal jeg så inn for livet. Amen, sånn at det, barnet mitt, mannen min, kona mi, sønnen min, barnebarna mine, oldebarna mine, skal få sitt navn skrevet i livets bok. Amen, du kan så det inn for det. Kan du ha tro for det der som det står i, nå tok jeg det vekk igjen, i Lukas, vet du. Lukas. I Lukas. I Lukas 10, vers 20, nei, jeg har 20, ja. Der står det i 22, så står det, gled dere heller over at navnet deres er innskrevet i livets bok. Amen. For de disiplene har vært ute, og de frydes over at onde ånder var dem. De måtte høre på dem. Amen. Man sa, gled dere ikke over det, men gled dere over at dere har deres navn skrevet i livets bok. Amen. Så inn i dag. Amen. For at de skal få navnet sitt skrevet inn i livets bok. Amen. Du kan ikke kjøpe deg inn, men du kan legge tro. Amen. I Jesu navn på at tro at det, jeg vil tro det. Amen. At de skal finne, at jeg skal finne barn og barnebarn og oldebarn. De skal finne deres navn skrevet i livets bok. Amen. Så jeg bare minner deg på det, Gud, i dag. Jeg bare såre tro såkorn. Amen. Et tre. Amen. I Jesu navn. Og vi bare tror på å forkynne Guds ord fra Jerusalem, Judea, og Samaria og like til jordens ende. Amen. Nå skal vi få litt musikk, og så tror jeg vi skal få en sånn skikkelig sånn gladsang fra Jerusalem og løvhyttefesten. Every praise is to our God. Amen. Så hvis han kan finne den teknikeren nå, så kan vi bare prise Herren litt sammen, og så får vi Martin og Daniel inn her i studio hos meg. Kjempeherlig, masse fin lovsang fra Israel, men nå over til da Daniel og Martin i studio. Yes. Hei. Ja, jeg bare, ikke sant, altså allerede så er dere jo bare full av energi, og dere har, ja, dere har så mange ting på gang. Fortell. Yes, Daniel, har du lyst til å starte, eller? Ja, det kan jeg gjøre. Kan du starte? Og det har jo vært utrolig spennende de siste ukene, når vi har fått lov til å begynne å sende Alive-serien. Ja. Og det har vært veldig gøy å være med å lage det. Vi har jo vært ute på gaten og filmet ute i Karl Johans gate. Gjort utfordringer, alt fra å være personlig trenere til folk, og til å be for mennesker, fortelle om Jesus offentlige. Martin har rappet over flere, og profetisk, og det har vært veldig, veldig gøy å se det. Og også de temaene som jeg har fått lov til å ha med, både om hvem Jesus er, den hellige ånd, og tungetale som kommer, og vi skal også ha om dating, og helbredelse, og tro og kreativitet, så tenker vi at dette vil være med å nå ungdommene der de er. Så jeg merker allerede at ungdommer snakker om det, får tilbakemeldinger, at de synes det er bra laget, og at de blir inspirert, og det er jo nettopp det vi ønsker. Så det har vært veldig spennende siste måneder, det har det. Så bra. Skal vi bare gå og se på det? Sånn, ja. Bare få et blink, fordi det er sikkert mange av seerne i kveld som ikke har fått det med seg. Det er fredag klokka 11. Mm. Og det er for ungdom, men det går ikke bare på Visjon Norge. Nei, det... Du sender det på din YouTube-kanal? Ja, sender det på YouTube-kanal, så da kan man søke på spilleliste Alive med Daniel og Martin. Mm.
Og så sender vi det også på Facebook-siden med Alive med Daniel og Martin. Yes. Så det gjør vi samtidig, sånn at det når de også. Så da når man mange flere. Da når man mange flere. For det er vel der de er. Ja, og så i tillegg da, så er vi jo ute på den der Jeg elsker Jesus-siden, som Levi Jensen har startet. Og der når vi jo potensielt kanskje 55 000, mange av de er jo ufrelste, kan du si. Så det er jo noe som ligger veldig på vårt hjerte da. Og så nå de ufrelste ungdommene med det gode evangeliet. Så bra, og så trenger vel han også, det er bra for han også, det at det er flere som kommer på banen med ungdommen. Ja, det tror jeg virkelig. Og det har vært veldig fint å ha med Levi Jensen i det her, både at han er med i introen og episoden, og Kjell, vi står sammen i det her for å nå ungdommene i lag. Det er veldig gøy. Ja, absolutt. Han er jo en utrolig ressurs, denne mannen, altså. Men når vi på en måte tok han inn i programmet, så var det kanskje før han fikk sitt gjennombrudd her på kanalen. Så vi tenkte, hvor mye skal vi tørre å ha han med? For han er jo veldig ekstrem, ikke sant, i sin, på en måte ut. Altså, han er jo så kreativ, da, ikke sant, når det gjelder å få ut evangeliet, og at han er den han er. Men vi tenkte at vi må, altså, dette er jo en person som virkelig når ut til ungdommene, så vi bare må ha han med. Og det har jo, det som på en måte har skjedd da, etter han kom inn i Vision Norge, det er jo så utrolig bra for han, men også for kanalen, da. Ja, altså det som er morsomt med dere tre er jo at dere er veldig forskjellige. Ja. Ikke sant? Altså, det er vi. Språk og alt liksom sånn. Og, ikke sant? Altså dere er jo da veldig forskjellige. Du er jo egentlig litt sånn, du er jo gæren, Martin. Ja. Skikkelig gæren. Takk for det. Jeg er like måte. Det er ikke noe å lure på. Nei. Men samtidig, du er, ikke sant? Ja. Du er veldig sånn grenseløs. Og, ja, ikke sant? Men samtidig så er du jo veldig stabil. Ja, det er. Sånn som jeg opplever, ikke sant? Ja. Du lever et veldig stabil liv. Ja. Du og Liv Heidi og barna og drøm, ikke sant? Altså, det er jo dere er veldig stabile da. Ja. Ikke sant? Og du, ja. Og så har du deg, Daniel, du har jo gått på bibelskole overalt, kjenner reiser rundt, har egen ministry, kjenner de fleste, har jeg inntrykk av. Ja. Og er overalt. Og dukket opp her sammen med Veronica. Ja. Første gang, da kom dere fra en eller annen stor konferanse. Ja, vi hadde vært på Awakening Europe i Stockholm i 2016. Ja. Så da dro hun deg hit. Det er vi veldig glad for. Ja, det var Herren. Ja. Så all ære til Veronica og Jesus sikkert for det. Da. Så hun er i USA nå. Ja. Fryder seg der. Ja. Ja, men... Hun hadde veldig bra der. Jeg har fått snakke litt med henne. Jeg ser at hun blomster og går veldig sterkt i det profetiske. Så det er jo så bra. Så vi gleder oss til hun kommer tilbake og forløser ilden. Så, så det er jo bra. Og Daniel, du har jo mange, ikke sant? Altså, du er jo også... du har din egen tjeneste, du er vant til å forkynne ordet, men du er jo kanskje en litt annen type enn Levi. Du er ikke så vill og utradisjonell da, på den måten, men du er jo mer profetisk og kanskje ber for folk og ser, har en annen vinkling på det evangelistiske da, kanskje litt, ja. Så at det, Gud har satt dere sammen er morsomt. Jeg synes vi bare må se litt glimt. Ja, det må vi gjøre. Ja, da kan vi se fra video 2 da. Det er jo bra. Video 2 eller video 3 som vi har inne. Ja, video 2 er fin. Ja. Så det blir bra å finne det fram. Da gjør vi det. Så, nei, gled oss til det. Det blir... Der har vi det, vet du. Bønn forløser himmelrikets kraft og setter engler i oppdrag. Be, så skal dere få. Let, så skal dere finne. Bank på, så skal det åpnes opp for dere. Kast all din bekymring på han, fordi han har omsorg for dere. Søk først Guds rike og hans rettferdighet, så vil dere få alt i tillegg. I bønn har du muligheten til å forandre atmosfæren og omstendighetene ved å invitere Guds rike inn. Et rettferdig menneskes bønn virker med stor kraft. Bønn er med å forandre omstendigheter, situasjoner og problemer. Ikke gi opp. Kjemp. Du kan vinne over angsten som kommer imot deg, problemene som du møter på, og det som er vanskelig i livet. Gud far ønsker å hjelpe deg gjennom alt som er tøft. Søk han, og du vil finne seier på din vei. Slik som hjorten skriker etter bekker med levende vann, lengter min sjel etter deg, Herre.
ønsk å flytte gjennom deg med sin kraft. For dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere. Og dere skal være mine vitner. Den hellige ånd er den mest vise personen som er på jordet her. Han vet alt, han kjenner alle, og han ønsker å hjelpe deg i hverdagen. Ønsker du å bli hans venn? Gled dere i Herren, igjen vil jeg si. Gled dere! Alt makter jeg i ham som gjør meg sterk. Utrolig kjekt å ha den hellige ånd som hjelper i hverdagen. Han gjør livet så mye lettere. Hva betyr den hellige ånd for deg? Eller hvem vil du si at den hellige ånd er? Det er et godt spørsmål, da. Ja. For meg så er alt jeg opplever med Gud i mitt liv, hvis jeg hører Gud snakke til meg, hvis jeg opplever at Gud oppleves spesielt nær, ja, så opplever jeg at det er den hellige ånd som gjør. Mm. Så alt vi erfarer av Gud, ja, det skjer gjennom den hellige ånd. Ja, det var noen små klipp, ikke sant? Så dere er jo litt gærne, det er jo ikke noe tvil om, men det ungdommen synes er morsomt, at dere er ute av... Ja. Altså, skal få ungdommens oppmerksomhet, så må dere gjøre noe som er ute av boksen, ute av rammene. Ja, jeg tenker en ledelse som er jo det at Jesus ble jo kalt for gal. Og mange kom jo og sa at han var fylt med dæmoner eller besatt og sånt. Ja. Men Jesus var jo bare, han spredde Guds kjærlighet og Guds glede. Han var fylt av Guds godhet. Ja. Så at han hadde mer glede enn de rundt ham. Mm. Og jeg bare kjenner i dag at vi trenger å nå ut til de unge på en annen måte enn det man har gjort tidligere, ut fra de faste rammene, at Gud, han er kreativ, og han har lagt i oss en kreativitet sånn at vi kan få lov til å ha partner med den hellige ånd, og teknologien som finnes i dag, og med de mulighetene og evnene som man har til å kunne skape noe for Guds ære. Og du kan jo si at visjonen her har jo vært det, å kunne produsere noe bra, som gjør at ungdommer kan se på det, like det og møte Gud gjennom det, og at det kan brukes i ungdomskretser. Og det er klart at både jeg og Martin er jo, vi er jo kalt for crazy å være crazy. Og folk kjenner jo til det at man er, og det er helt ok å være gæren for Jesus, tenker jeg. Ja. Og det er litt der han her, det å knuse janteloven og ikke bry seg om det. Når folk sier, ja, hvem du tror du er for noen? Ja, hvem du tror du kommer hit? Og, har du noe du skal si? Så skal vi si ja. Jeg er sønn av Gud. Ja. Gud er min pappa. Han bor i meg. Jeg er tempel av den hellige ånd. Jeg er en bærer av Guds herlighet. Jeg har noe å gi. Amen. Og når vi har den mentaliteten og går i det, så kan vi få lov til å partnere med Gud, og så kan vi få lov til å ødelegge for fienden og sette mennesker i frihet, folk som er underkuet. Ja. Amen, Daniel, så utrolig bra. Men det som var litt gøy da, med disse klippene vi så nå, det var at dette var egentlig ikke noe vi hadde tenkt å gjøre. Dette var på en måte en kreativ prosess som skjedde på en måte der og da, for vi holdt egentlig på med et annet opptak. Og så begynte vel du å lese noen bibelvers, så sa du vel bare til Atle kameramannen, kan ikke du bare ta oss og filme dette her? Ja. Og så satt du deg utenfor slottet, vet du, og så begynte du å komme med noen visdomsord. Og så tenkte vi, ja du, dette her gjør vi. Vi finner kule plasseringer rundt om i Oslo. Vi leser bibelvers, og vi gjorde jo dette. Og det funket jo så bra, ikke sant? Det gjorde det. Så det var en kreativ måte for å nå det med quotes og sånt, og bibelvers, og kombinere det i en sånn bolk. Ja, og jeg skal love deg, de der rundt oss, de fikk med seg disse bibelversene. Vi satt oss ned midt i gata, kan du si, mange forskjellige steder. Det var masse folk rundt, og med stor frimodighet så sa vi bare, gled dere i Herren alltid, og folk, vet du, sto og stusse, hva er dette for noe? Men det er bare folk som elsker Jesus, og som vil ut med Bibelen for det. Og jeg er sikker på mange av de stedene vi var på, der tror jeg aldri Guds ord har vært forsynt, mer eller mindre i det hele tatt. Så det var egentlig en veldig, veldig bra greie. Ja, det var absolutt frimodig. Og vi fikk jo tilbakemeldinger både i Oslo da, av folk som gikk forbi og hørte det her og kom. Oi, dere leser Bibelen høyt. Hva er det her for noe? Og så kunne vi fortelle at vi er på å lage den TV-en, ungdoms-TV-en. Ja. Og det har bare vært så utrolig, utrolig gøy. Og jeg tenker på at det er noe med å formidle det Gud har lagt i oss, sånn at vi kan bli en velsignelse for andre mennesker, og så bruke kreative gaver til å nå ut. Så det er jo 13 episoder som er med hver episode har ulike tema som er relevant til ungdommer for å vokse i troen. Ja, og så er det jo sånn at jeg har jo skjønt det at det skjer på YouTube og sånn for unge, at de lager ting for å få oppmerksomhet. Ja. Så fordi unge er ute etter å se noe som er annerledes, noe som er morsomt, noe de kan le av.
Så da, ikke sant? Så da kan vi jo... Ja, så vi får jo lov til å le av dere. Samtidig som dere bringer, og så dere ganske streit, og det ganske alvorlig. Altså, dere kommer med veldig klare, direkte budskap som de unge trenger å høre. Ja da, og så vi har jo også i hver episode så har vi en undervisningsdel, og der kommer vi på en måte med sannheter da, på en veldig, på en kanskje litt mer seriøs måte da. For det er jo på en måte, det er et seriøst evangelium, men altså, det er jo, vi skal jo glede oss i Herren hele tiden, så vi må jo på en måte ikke glemme det oppi det hele og bli for seriøse. Så, men vi, som sagt, vi sitter på svaret, vi sitter på nøklene, vi vil så gjerne formidle det til ungdommen, så vi på en måte prøver å gjøre det gjennom en litt sånn kreativ måte stort sett da. Vi skal høre mer, men David vil gjerne inn på callcenteret, og så vi straks tilbake. Velkommen tilbake til studio. Utrolig bra tale av Levi Jensen her om hva Jesus er for noen, eller hva, Martin? Ja, jeg synes også, det var helt utrolig bra. Men nå skal vi ha enda litt mer gøy og fart. Vi skal nemlig ut på gata, så sjekk dette ut. Om trening. Nei, jeg synes det en fin ting. Ikke at jeg så flink til å gjøre det selv, men... Bra det. Ja. Er det noe du vil på med til vannet? Ja, prøver i hvert fall. Ja, det er jo veldig viktig å trene. Er dere ikke enige i det? Hvor mange ganger i uka trener dere? Kanskje 1-2. Hva er det dere er gode på? Spennende kjekt. Ja, kom igjen! Kom igjen! Ja. Kjør, hopp i! En! Oi! Å, kjære tid, han har... Du også, kom igjen da! Fantastisk! Du er jo helt rå! En, to, tre. Ah! Kjære fy, altså, nå hopper vi til månen. Hei, hei. Kunne jeg stille noen raske spørsmål om dette med trening? Ja. Er du dansk? Ja, jeg dansk. Er du dansk? Ja, jeg dansk. Ah, min bror ifra, Ja. South. Ja. Ja. Okay. Ja, jeg er ikke så god på den danske, men jeg kan snakke lille med deg. Ja. Kanskje det er bedre med norsk. Forstår du norsk? Ja, en lille smule. Lille smule. Lige så lidt som du forstår dansk. Hvor mange gange træner du i uger? 2-3 stykker. Really? Ja, det gør jeg. Hvor træner du? Crossfit. Really? Ja. Tager du push-ups? Ja, det gør jeg også. Ja. Handler det, du tager måske sit-ups? Sit-ups? Ja. Ja. Og måske du nogle gange tager spænstop? Spænstop? Ja, vi skal lære dig. Oh, tre, oj! En, oj! Ja, du klarte det, min ven. Du er i meget god form. Jo, tak. Det er meget trivligt at se dig. Okay, jeg ønsker dig en fin dag i Oslo. Og i lige måde. Og jeg håber, at alt skal gå vel i fremtiden. Ja, tak, og i lige måde. Ja. Er det godt? Tak skal du have. Yes, så skal vi gå til slottet her. Og vi skal være personlige trenere for folk, eller hva, Martin? Yes, det skal vi gjøre, og vi har hatt stor suksess til nå. Det har vært kjempegøy. Folk har blitt aktivert på gata, tatt push-ups, sit-ups og hoppet. Og det er gøy å spre god stemning her i Oslo. Yes, vi visste ikke at folk i Oslo var i sånn sinnssykt god form, men de bare hopper og spretter sinnssykt høy. Ja, fantastisk. Det er helt vilt. Og det er jo noe med å ta vare på det åndelige tempelet også. Ikke sant? Trene litt, spise godt, spise sunt. Ikke bare kroppen, men også det som er inni. Yes. Kombiner det i lag, som blir perfekt. Og nå skal vi opp til kongen og se hva han gjør. Og dronning Sonja! Yes! Kanskje Mette Marit, eller? Kanskje Mette Marit. La oss gå. Mette Marit og kronprins Magnus blir en bonus. Excited to come. Kom igjen! Er det noen av dere som liker å trene? Fotball, ja. Ja, hvordan gjør du det? Vi dribler litt, dribler. Og da skyter vi. Er det noen som liker å gjøre push-ups? Ja, det er... Push-ups? Ja. I can't relate to det der. Ja. Okay. Det er vanskelig. Ja, sit-ups, er det noe som man kan... Ja, men ikke... Ja, fantastisk. Veldig bra. En squats, da. Er det noe? Det klarer dere. Ja. Yes. Okay. 1, 2, 3. Ja. Er det noen andre øvelser dere kan? Spenstopp. Ja, la oss ta det. 1, 2, 3. Oi! 1, 2, 3. Oi! Er det nye pastiller på gang, eller? Nei, det er egentlig ikke det. Takk skal du ha. Trener du av og til push-ups, eller? Ikke så
sånne spesifikke push-ups. Hva med sit-up kanskje? Er det noe liksom du er flinkere på? Jeg liker å køle lakrol, jeg. Ja, riktig. Vi har fått en del folk til å ta spennstopp. Er det vanskelig med den der, eller er det noe du kan få til? Nei, altså, det blir litt tungt da. Det er ganske mange her. Du, bare et raskt spørsmål. Liker du å trene? Er det viktig for deg? Ser det sånn ut? Ja, men du ser da ganske spennstig ut der du står. Ja, du. Jeg ligger i hardtrening til OL, jeg. Hvilken OL-gren? Samtlige. Husk. Reklamepausene blir kortere og kortere for hvert år. Ja, fantastisk. Så det å få løpt på dass før programmet begynner igjen, det blir verre og verre ettersom jeg blir eldre og eldre. Riktig. Så nå har jeg faktisk måttet begynt å prøve å komme meg i form. Så bra. Men du, push-ups, er det noe du driver med? Nei. På ingen måte. Fantastisk. Absolutt veldig imponerende. Men sit-ups? Jeg har da prøvd et par. Det har vår venn taket på her, altså. Men ja, du, min gode mann, du er jo flink med liksom dette med TV-kontroller og sånne ting. Men har du noen øvelser hvor liksom man får brukt kroppen litt, som du kan vise oss? Eller vi kan gjøre sammen med deg? Nei, du vet jo, det har jeg faktisk ikke. Men du, da skal vi lære deg en. Skal vi ta noen spennstopp? Er du klar? 1, 2, 3. Oi! Og en gang til. 1, 2, 3. Oi! Fantastisk. Du letter jo fra jordas overflate. Det er jo helt fantastisk. Vet du at det er typisk dagen jeg ikke har på meg Superman-t-skjorten min? Ja, men du er sikker på det? Det er ikke bare å rive den opp, altså. Det vil jeg ikke hverken bekrefte eller avkrefte på nåværende tidspunkt. Ja, det er dårlig med sånne telefonkiosker nå, vet du. Du har blitt det! Ja! Det er helt hvor er det igjen? Jeg tror det er derfor Superman slutter å gå med trusa på utsiden. For nå har han tid til å skifte ordentlig. Det er fantastisk. Da har jeg og Daniel gjerne lyst til å takke deg for at du har fulgt oss på denne premieren av Alive. Også en spesiell takk til Levi Jensen for at du var med og delte ordet på en sånn praktfull måte. Det har vært helt fantastisk det her, og utrolig gøy å være med på Alive. Både å se hva Gud gjør gjennom det. Og jeg vil bare oppmuntre deg som har sett på det her til å søke Jesus i livet ditt. Bli bedre kjent med Jesus. Og la Jesus ta en del av den du er. Altså søk etter han med livet ditt. Jeg anbefaler deg på det sterkeste. Yes. Og sjekk oss gjerne også ut på Facebook eller YouTube. Da er kodeordet Alive med Daniel og Martin. Fantastisk bra, Martin. Her er jo bare godt. Ja, helt strålende. Fantastisk. Ha det godt, dere. Ha det bra. Vi ses. Yes. Ses neste gang. Bra jobba. Ah, takk, Martin. Kjempefint. Da må vi få litt fokus på disse her. Og begynnelsen er ganske spennende. Fordi... Ja, du kom her, som vi sa, med Veronica, og så ble det litt kontakt, og så var du med en tur til Hallingskarvet. Og det var jo litt spesielt. For det var jo en... Jeg vet ikke om det var en høst. Altså, jeg vet ikke på når på... Rundt februar 2017. Ja, det var det. I vinterferien var det, ja. Ja, for du hadde jo med deg noen ski, hadde du ikke det, Daniel? Nei, jeg tror jeg... Du fikk låne noen ski av Jo Kristoffersen. Ja, sånn var det. Og da hadde vi Svili der. Og det som var spesielt med Svili, det er jo at han stod jo for en ungdomsvekkelse i USA. Ja. Onkelen hans, han var ungdomspastor i en menighet til onkelen som hadde 5000, tror jeg. Ja. Og det endte med ungdomsvekkelse som kom med 10.000 ungdommer. Mm. Så det var ungdommer overalt. Og han ba spesielt for dere på et møte der oppe, og da, det skal vi ikke vise her og nå, men da fikk dere et skikkelig møte med Herren. Dere var ganske, ganske slått ut. Og det, hva betydde det? Liksom? Det var jo en begynnelse. Dere fikk et møte med Herren. Jeg tror det var noe av det som kanskje koblet, at Herren bare koblet dere sammen der og da, eller? Kan jeg si det sånn at på det møtet som vi hadde, så tok Jan Swaley, han forkynte jo Guds ord der, og jeg tror jeg var med og tolket han litt også. Ja. Og så blåste trompet, sjofare, hva det var. Ja. Og det var egentlig på kvelden etter at møtet var over, og alle skulle gå, så plutselig så kom bare den hellige ånd over meg og Martin samtidig. Og så ble jeg på en måte bare slått ned i bakken, og jeg klarte ikke helt å... Jeg følte bare at Gud bare tok over og fylte meg opp med sånn ekstrem kraft og nærvær. Og jeg tror det samme skjedde med deg på din måte. Og, ja.
Og jeg bare følte at det betydde veldig mye, og det ga oss en spesiell kontakt, at vi fikk en, vi fikk en åndelig kontakt også, på den måten, at Gud plantet i oss en visjon også, ut fra de ordene vi fikk også om å være med og stå og se en ungdomsbevegelse, ungdomsvekkelse som skulle komme. Eller hva, Martin? Ja, absolutt. Og så på en måte før dette, vi kjente hverandre, ikke så veldig godt, men altså, sånn som du sier da, altså plutselig, altså møtet var jo egentlig ferdig, så bare slo det ned. Altså, det var som et lyn som slo ned oss egentlig begge to. Og vi lå jo på gulvet der, og det var jo helt... Men jeg følte også, sånn som du sier, da, at Gud... Altså, jeg på en måte nesten gjenopplever det litt nå når du prater om det. Da. Vi ba i tunge. Ja, ikke sant? Ja, du profeterte, ikke sant? Men så husker jeg på slutten, ikke sant? Så bare, vi lå jo litt på forskjellige måter, men så plutselig så nærmet vi hverandre, og så husker jeg vi holdt hverandre i hendene på en måte. Så jeg tror på en måte den der kontakten på en måte som ble skapt der da. For som sagt, vi er også veldig ulike personer, men på en måte den enheten som vi kjenner, kan du si da. Altså jeg backer han opp på alt hvis det skulle være noe uansett, ikke sant? Og, ikke sant? Altså han ja, samme. Ja, ikke sant? For da ble han som en bror, kan du si. Ja. Og etter det så, ja, så på en måte, så det er som å få, da fikk jeg på en måte en åndelig bror da. Det var jo fantastisk. Så det skjedde noe på Hallingskarvet der. Så ja, og det så, alle så det jo. Vi, satt, ja. Vi måtte jo ja, bare le. Ble... Ja, du filmet det jo. Vi svarer til hver gang, fordi det er jo, alt blir jo bråk av. Men jeg husker faktisk at de fleste gikk ut. Ja. Og så gikk han og satte seg og pratet med dere. Ja. Om, det var noe om ungdommer. Mm. Så jeg tror det var på en måte noe som var spesielt til dere, og det var jo egentlig litt det samme her nå, når han var her nå, kom igjen, da var jo også Levi Jensen her, og hvor han tok dere opp og ba for dere da også. Ja, han gjorde det, han tok oss opp og ba for oss, og pekte oss og tre ut Levi Jensen, Martin Rød og meg, og sa at vi kom til å stå i lag i det her, og gi en ungdomsbevegelse til å nå ut og ha en impact. Og det samme gjorde jo også faktisk blant annet Rich Vera også, bare kort tid før, så det var jo bekreftelse igjen da på det. Så jeg føler at Gud på en måte forbereder en til det her, til den store høsten, for å ta imot ungdommene og gi dem et hjem, og gi dem en mulighet til å kunne uttrykke seg, og la dem få lov å høre om Jesus på en mektig måte. For jeg er så utrolig lei en tro hvor man går på kompromis hele tiden, og jeg har sett pensum med hva ungdommen får servert på skolen i forhold til kristen tro og andre opplæringer som de har, og jeg bare kjenner Gud må få lov å komme igjennom med sin kraft, og det som er med for andre personer, det er møtet med den hellige ånd, det å oppleve Jesus personlig, det er ikke å bare høre masse om en Jesus som levde for 2000 år siden, nei, det å møte den oppstandende Jesus i dag, og kjenne hvordan han berører oss i hjertene. Og det tror jeg, det har vi et hjerte for, at vi ønsker å si at ungdommer skal få lov å møte Gud gjennom tv-serien Alive, at de får et hjerte. Og Jesus sier jo at den som søker meg skal finne meg. Så det vi trenger å gi ungdommer, det gir dem motivasjon til å søke Gud. At de faktisk tar og legger fra seg iPhone litt, og så sier de, vet du hva, Jesus, nå vil jeg søke deg. Eller at de søker Jesus på iPhone sin også, for Jesus kan virkelig bruke det for sin ære. Ja. Så vi kjenner en brand der, eller hva? Ja, absolutt. Så kommer jeg bare til å tenke på noe faktisk Jan har sagt. Og det sa han, da hadde vi jo vært på meetup i Drammen, og da var faktisk Rich Vera der, og Levi Jensen og noen ekstra da. Da spiste vi litt pizza etter meetupen. Og da sa han, eller om han hadde sagt det litt tidligere da, at han hadde fått at på en måte i den der tiden, den siste tiden da, eller på en måte før vekkelsen, så skulle på en måte ørnene samles da, kan du si. Og det fortalte jeg også til Rich Vera, og han synes at på en måte det var veldig mektig, og også til Levi Jensen, og det er litt av det jeg føler på nå, da, kan du si. For ørnene, de står der oppe, ikke sant? De ser, men altså, når på en måte ørnene samles, da, når vi står sammen i brorskap, så tror jeg ingen djevel eller noen ting kan på en måte rikke oss. Ja. Og som sagt, når vi er brødre, så backer vi hverandre opp. Og er en sliten, så tar vi og løfter hverandre opp, og vi oppmuntrer hverandre, og vi står sammen. Ja. Og vi tenker også den, på en måte, det Alive-konseptet som vi lager nå, da. At det, på en måte, det er så mye mer enn bare det programmet. Vi ønsker på en måte å samle altså, kristen ungdom, altså, kristen ungdom over hele landet. Kanskje litt på tvers av teologi og sånn, da. Men at vi kan stå sammen på en måte i det som kommer, da. Det er jo veldig, veldig viktig, både å nå de unådde, men også å nå de kristne, fordi stakkars, at de skal overleve i den verden her, hvor det er bare så vanvittig. Det er liksom ingen grenser. Mm. Det er helt grenseløst. Alt er liksom helt ok. Og jeg tenker på det, som det sto med profeten Jonas da,
som ikke egentlig ville gå til Nineve, ikke sant? Men så til slutt så ja. Gjorde han det etter å ha blitt slukt av en fisk og ut igjen og spydt ut igjen, så var han lydig til slutt. Og da, men der står det at det, skulle ikke jeg ha omsorg, sier Herren, for alle disse menneskene, 20 000 mennesker, ja. Og også en mengde dyr som ikke vet forskjell på høyre eller venstre eller rett og galt. De aner ingenting, og sånn er det blitt med ungdommen. Det, altså mange av dem, de, har ikke, de aner ikke alt er liksom greit, fordi ja. Man har lært at de voksne som går foran at alt er helt greit. Ja, ja absolutt. Utenom Jesus da, ja. Det er ikke greit. Ja. Så da blir det kanskje litt spennende. Når han blir så ulovlig, så blir det kanskje litt spennende igjen. Ja, ja, men det er som du sier, og det er snart ingen i dette landet som tør å mene noe som helst. I hvert fall ikke som på en måte går litt sånn på kompromiss da, med det hva som er akseptabelt i samfunnet. Så ja. Det blir, vi føler at ting er veldig utvasket da. Og det er også noe vi prøver med Alive, og så kaller en spade for en spade. Og du nevnte at om ikke så lenge så kommer vi med en episode, det er vel episode 5, hvor vi tar opp dating, som er veldig relevant da. Og da episode 6. Episode 6 ble det, ok. Så der får folk virkelig lære om hva Bibelen sier da, om ekteskap og renhet. Kjempebra. Ja, vi ønsker virkelig å skape en kristen datingkultur i det landet her, for kristne ungdommer. At de forstår liksom hvordan de kan bli kjent med det motsatte kjønn og finne hverandre. Mm. Fordi Gud, han ønsker å skape familie. Han vil at man skal komme sammen som familie og finne hverandre. Og jeg ser at det har vært veldig kamp på det, hvor Satan har kommet med mange forvirrelser. Mm. Og vi ser jo det at mange kristne jenter, for eksempel, de blir sammen med ikke-kristne gutter, fordi at kristne gutter vet ikke hva de skal gjøre. De vet ikke hvordan de skal ha kontakt. De er redde for å bli avvist, og har alle de tankebygningene der. Så vi har også med konsepter i Alive bare talt ut sannheter, hva Bibelen sier, og kommet med tips både til jenter og gutter i forhold til det å bli kjent og på en fin og trygg måte. Veldig bra, og det er veldig viktig. Så det er veldig bra at du gjør akkurat det også. Men jeg hadde svigermor av det, faktisk, på TV her forrige søndag. Stemmer det. Og hun sa, jeg visste at han var kaldt. Ja, Gud, jeg vet det. Og hun sa jo det at når du hilste på deg første gang, så hadde Gud talt deg at det var kommende svigersønn. Ja. Men altså, han har liksom prøvd kanskje å liksom men han er så kaldt av Gud, sa jeg. Ja, det er nok et poeng der. Så nå er du bare ute i det med begge føtter? Ja, det har jo blitt sånn da. Ble du til slutt dyttet ut i det, så. Og du profeterte, det er jo også litt gøy. Etter den episoden som dere også fikk en åndelig opplevelse, som var litt gøy. Ja, det var gøy. Ja, for det var jo gøy, ikke sant? Det er noe som skjer, og du kjenner liksom, for det er jo Herren som virker, det er jo hellig. Ja. Det har vi snakket om før, men så ble vi alle invitert i 30-årsdagen din, inne i Oslo. Stemmer det. Veldig hyggelig. Takk. Og der profeterte du og ga et ord til alle som var der. Ja. Også Martin. Ja. Ja, for det var jo veldig mange mennesker der, husker jeg. Det var vel en 50? Ja, det var rundt 50. 50 stykker. Så det var, jeg skulle egentlig bare si velkommen. Ja, og så bare kom Herren sånn over meg, og så bare endte opp med å... med å tale ut et profetisk hilsen. Til og med for en av servitørene, så... husker du det? Ja. For vi var jo ikke på et kristent sted, da. Så det var jo, du var sånn i flowen, vet du. Så. Det var, det var veldig, ja, det husker jeg. Hun ble jo veldig møtt. Ja, hun gjorde det. Så det var veldig fint. Det er klart. Så det var fint. Så det har vi også her faktisk i video nummer 1. Så kan man se en hilsen fra bursdagen. Ja. Kjempefint. Pluss at vi da også tok og... I det klippet her så kan vi også se det at vi laget sammen en slags dans, Egan Martin, i forhold til Israel som skulle da komme i Grand Prix. Og hvor vi liksom på forhånd bare... ble koblet sammen. Ja, vi koblet sammen der også. Og det startet noe sammen mellom meg og Martin. Ja, det gjorde det. Så det kan man se. Da går vi, og da ser vi disse klippene. Det er veldig, veldig fint. Så har vi Martin her og Liv Heider, som jeg har fått lov å bli kjent med. Det er fantastisk å bli kjent med dere. Jeg kom litt på ungdomsmøte, så kalt. Fikk vi litt kontakt der. Det var veldig, veldig bra. Og så var vi sammen en tur på Hallingskarvet. Det var artig. Det var minnet for livet på alle felt. Og kjente meg herlig å bli kjent med deg, Martin, og hjertet ditt. Og vi har skaffet oss tøfler sammen. Profettøfler som vi gikk med, yes. Og vi fikk være med der og ha det gøy og se en hellig ånd virke på en sterk måte.
Så jeg veldig takknemlig for å ha deg til stede i livet. Både deg og Liv Heidi. Og føler vi skal få lov å løpe sammen videre på mange mektige måter. Og se Guds rike innta Norge mektig. Yes. Så det ser vi virkelig frem mot. Hi, my name is Daniel. And I'm Martin, and we are so excited to be here from Norway. We're sending greetings to Israel. Yeah, and all over the world. This song is amazing. We're watching the Eurovision song from Israel. Yeah, and we are so excited to see it for the very first time. Yes! Yeah! The song with Netta. Yeah. Come on! Yeah. Yeah! Look at me, I'm a beautiful creature. I don't care about your modern time preacher. Welcome boys, too much noise I will teach ya. Pum pum pow, prum pum pow. Hey, I think you forgot how to play. My teddy bear's running away. The Barbie got something to say. Hey, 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 hey. My summer says leave me alone. I'm taking my Pikachu home. You're stupid just like you're smart. So. Wonder Woman, don't you ever forget. You're divine and he's about to regret. Is it buck up, knock, buck, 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 I'm not your buck, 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 I'm not your toy. It's really and truly amazing. I'm blown away. I'm blown away by this song. It's so catchy. Way to go, whoa. Israel, for sending this at the Eurovision. It's just so powerful. You are going to win. You are number one. You are number one. It has such a powerful message out there. Yeah, so strong. To all the guys out there. Such a powerful message. Yeah. You need to listen to this. Jeg tenker på de som ser på de tenker, ok, her er det, det er klart, dere er unge, og dere skal nå de som er enda yngre. Og så er dere såpass voksne at dere tør å være fri. For det er jo... Ja, du så jo det. Ja. Så morsomt. Ja, det var veldig spesielt det her, fordi at... Og i den bursdagen, det ordet som jeg følte, det profetiske ordet med Martin, at vi skulle løpe sammen og gjøre ting for Gud i Norge, og... Hele Norge, sa du? Ja, spre Gud. Ja, spre Guds rike. Rike til det. Ja, så det var sterkt. Og så den her sangen også, hvor vi på en måte kjente at vi ønsket å stå opp for Israel. Fordi at vi er jo så glad i Israel, og kjente da at det var så mye hets mot Israel i forbindelse med det. Og ønsket da liksom å bare hei frem det her. Ja. Og klart, den sangen vant jo, og mot alle odds, på en måte. Og det så du, hvis de som følte med, vi profeterte. You are number one, you are going to win. Ja, vi proklamerte. Ja, vi talte ut. Ja. Og så skjedde det. Ja, det skjedde. Så det var, men grunnen til at vi visste også var at det her var første innslaget jeg og Martin laget i lag, hvor vi bare tok på oss. Martin sa, jeg har en sånn bjørnedrakt hjemme. Så tok vi det på, og så var vi i gang. Og vi bare kjenner det, å ta med seg den barnsligheten og gleden. Ja. Hvor man kan få lov til å være fri, og få lov til å bringe den friheten i Messias da, til mennesker, og det ønsker vi å gjøre også gjennom TV. Da. Ja, ikke sant? Ja, for det er jo så mye religiøsitet der ute, vet du, som vi prøver å bryte litt med. For det er glede, ikke sant? Vi skal glede oss i Herren hele tiden. Det er glede, det er kreativitet. Gud, han er en kreativ Gud. Han skaper, han har ikke sluttet å skape. Nei, han har ikke det. Nei. Så vi bare føler liksom en veldig drive på dette her, da. Og så har vi jo litt mer frihet i og med at vi lager ungdoms-TV. Da er det liksom litt mer tillatt, vet du. Da trenger vi liksom ikke å være helt firkantet. Man må tenke litt ut av boksen, da, så skal man nå ungdommene. Men når dere dem? Altså, har dere noe sted hvor de kan gi tilbakemeldinger? Altså, Facebook, YouTube? Ja. Altså, har dere fått noen tilbakemeldinger? Masse tilbakemeldinger senest i dag, så jeg skulle jo egentlig hjem og spise fårikål etter søndagsmøtet. Men så ble jeg nedstemt, da, for da ville gjengen ut på McDonald's. Og så ble vi noen familier som dro ut og spiste. Da. Og så på slutten, rett før vi er på vei hjem, så kommer det en mor, og faktisk en bestemor med en liten sønn. Da. Og de syntes Alive var så fantastisk bra. Og han lille gutten på 3 år, vet du, han syntes Alive var veldig bra. Og han syntes spesielt intro når vi sitter oppe i den der skyen, den skal vi kanskje få se etterpå. Må se. Den må vi se. Og når Levi Jensen kommer i den der gule bilen, vet du, han syntes det var så gøy. Og så en annen ting, hun Astrid Gelein, vet du. Hun er jo herlig.
Og så jeg møtte henne oppe ved, når vi skulle spise lunsj oppe ved gjestegården, vet du, så sier hun, jeg er live. Ja, det for alle! Det for alle! Så det var så gøy. Og hun tenkte, det ikke bare for ungdommen, men hun tenker også at alle aldersgrupper da kan få litt nytte av dette her. Så det gøy. Ja, altså, ja, ikke sant? At det skjer noe annet ja, ja. Enn det som vanlig, og det trenger man jo, ikke sant? For det, ja. Ja. Nei, får jo også tilbakemelding av Vicky Kristensen, som selv kommenterer det og synes det bra laget og ja. Godt utført og likte det. Ja. Og dele det med sine venner igjen. Ja. Og kristne ungdommer som blir oppmuntret og forteller meg, det her er jo bare så bra, når kommer neste episode? Mm. Og de ringer meg og spør når neste kommer, og jeg lurer på hva neste tema er, og også folk som har spurt, når kommer det om dating? Det har de også vært interessert i å høre mer om, og det er jo flott. Mm. Og så vi bare ser at det er, ikke sant? For vi pionerer jo frem noe nytt. Ja. Så det er jo klart at vi ønsker å få med oss enda flere kristne ungdomsledere i landet og engasjere dem, som Martin ja. Også var inne på, mm. sånn at vi får det, at vi kan stå sammen til det. Så vi har jo den Facebook-siden live med Daniel og Martin, ja. Som man kan ta kontakt, og så ja. Åpner snart opp en side som heter for Alive med Levis Disipler, som da blir en sånn hovedside for å disippelgjøre nyfrelste og søkende ungdommer. Så bra. Men det jeg har lyst til å si til dere der ute da, som også forbedre, vær med og be for disse her, fordi at det er ikke bare tull og tøys dette her, selv om det er gøy, så er det jo et alvor, det er de forkynner evangeliet, står opp for sannheten, og be om beskyttelse, be om at det bare Herren skal være med dem, og at de skal kunne oppnå dette her, og det å samle kristenheten, det trenger vi å se, for vi ser jo at i eldre generasjoner så er det så mye splittelse i Kristi kropp, så at det kan få lov til å være den som forener Kristi kropp, det vil vi gjerne se, så vær med og be for det. Jeg må snart ha en gjest til, og men jeg tenker på det, dere var inne på Israel. Jeg mener, du er jo halv israeler, eller ja. Av hjertet kanskje en hele, jeg vet ikke, du er litt norsk også da. Så takk og lov for det, Daniel. Du, men det å plante trær i Israel, har du, hva synes du om det? Jeg tenker det er kjempeviktig å plante trær i Israel. Det er veldig både viktig å gjøre det både symbolisk som handling, hvor du viser på en måte at du står med i Israel, og du kjenner at du er faktisk med og sår inn i landet, og du gjør jo det. Du sår jo et frø der, og så vil det plante seg tre. Og når jeg gikk på skolen i Israel, i første og andre klasse oppe i nord der, så var vi jo og plantet trær hele klassen. Og det var en sånn kampanje som vi gjorde på skole i skoletida. Ikke sånn hele tiden, men vi hadde tider da, hvor vi var og plantet tre. Og jeg husker altså stolt selv når jeg plantet trær, og gikk og så etter noen år, og så at det har blitt store, svære trær som er der. Så jeg tenker at det med planting av trær er så viktig for å kunne for landet, og for å bare vise sin støtte der. Ja, det er jo så miljøvennlig. Altså, det er jo virkelig miljøarbeid. Altså, jeg har jo plantet trær i Nicaragua, dro jeg jo plantet trær i. Ja, tenkte jeg. Bort i Mellom-Amerika. Og det var fantastisk å være med og plante trær. Mm. Det var jo da frukttrær og eukalyptus som skulle være med og bli brukstrær. Også ting som de fattige kunne få noe ut av da. Også skygge for kaffeplanter og sånt. Ja. Men det å være med og plante trær, det er en god følelse. Så yes, og viktig. Ja, det er utrolig, utrolig viktig. Jeg kom på at vi har denne intro-videoen med... Ja, nå skal jeg tenkte jeg at jeg sier tusen takk til dere to. Ja. Og så gleder vi oss til å se mer av dere og til dere på Alive 11. Klokken 11 på fredager. Ja, på fredager. Så går det i reprise tirsdag klokken 4. Ja. Eller de kan bare google Alive med Daniel og Martin på YouTube, og så finner man det der. Ja, vi er overalt. Vi er på VMplay, vi er på Spore.no, vi er på Facebook, vi er på YouTube. Vi er overalt. Altså. Så har du en telefon, så tar det bare noen sekunder, og så får du Alive med klar forkynnelse. Ja. Norges beste ungdomsprogram, er det ikke det, Daniel? Ja. Det står faktisk i VG på programomtalen om Alive. Men Daniel og Martin, så står det at dette er Norges beste ungdomsprogram. Ja, Skandinavias beste. Skandinavias, faktisk. Ja. Så bra! Så de er det du som har skrevet det? Nei, det er ikke jeg som har skrevet det. Det har VG funnet ut. Nei, vi bare fant det i program. Så hvis man søker på Alive med Daniel og Martin VG, så kommer det opp. Da står det Skandinavias beste. Fantastisk. Ja, men da er det profetert ut. Så da tror vi på det. Så dette skjer altså på Visjon Norge. Så vær med, be for dem, stå med dem og plant et tre. Og så skal vi avslutte. Tusen takk for at dere kom. Og så avslutter vi med introen deres, så dere kan få lov å se hvordan den ser. For den er gøy all det nå. Bra.
Langs hovedveien fra Eilat, et par mil nordover, støter du på disse. Høyreiste og historiske står statuene der og ønsker deg velkommen inn. Og inn betyr enorme områder med ørken, isbed, en del gamle og spektakulære steder. Og langt der inne, i Timna Park, havner vi her. Tabernaklet ligger der som en egen oase i ørkenen. Temperaturen har krøpet over 42 pluss grader. Vi overlever, men kamera får heteslag. Her ute i parken er det 42 varmegrader akkurat nå. Det er derfor jeg har tatt på meg caps for anledningen og briller. Men innenfor i tabernaklet så er det faktisk aircondition. Og det var jo noe man ikke hadde i gamle dager, men vi er glad for at vi har det i dag. Og der inne skal Ben forklare oss litt om bakgrunnen for dette stedet. Ben Vestlund har svenske aner og har vært guide ved tabernaklet de siste 9 månedene. We're standing inside the holy place of the tabernacle, the first room of the tabernacle. Behind this curtain over here in the back is the holy of holies. Now we're inside the holy place and outside is the courtyard. Right, so we're right inside the model. Når Ben ikke jobber, holder han til i denne lille bua. Her er det også aircondition. Om tabernaklet sier han videre. So this model was built, I believe, about 35 years ago. It was built in Germany and it was traveling around Europe for about 5 years maybe, and then it sat a little bit, spent some time in storage until it was moved to Israel about 18-19 years ago and has been in Timna Park ever since. Tabernaklet i Timna Park er så nøye laget som vel mulig, slik det står beskrevet i 2. Mosebok kapittel 26, versene 16-18 og 22-24. Og hvem tok på seg jobben tusenvis av år etter at det ble skrevet ned første gang? So the people who brought it here were actually some people who were working in Israel, some believers, some Christians that were working in Israel, and they saw, they heard about the tabernacle and thought it would be a wonderful opportunity to bring something like this, something biblical, into an area where right now in southern Israel and there isn't too many biblical sites over here, but to bring the tabernacle of Ishia would actually be really a good attraction. You'd have many people coming also from outside of Israel, but also Israelis coming to hear about the tabernacle. So. And they do. So we have explanations over here, and we explain what the place is, what it means, and we explain the biblical history of the place. Den travleste tiden for Ben våren. Men det dukker opp en og annen buss med turister i disse tider også, som denne tyske gruppen. Det helst folk fra andre land enn Israel som kommer hit. Flest fra USA, Sør-Amerika, Asia. Gruppene setter pris på at tabernaklet med all sin historie har et snev av den moderne verden, det vil si aircondition, i begge rommene, i det hellige og i det aller helligste. Slik har det vært de siste 5 årene. Og skulle du ikke ha rukket noen av de andre severdighetene på vei inn, kan du jo ta dem på vei ut fra Timna Park. Her er det i hvert fall ikke kjedelig, dere. Det må dere bare innrømme. Her går det i 100. Her er det treplanting, og her er det ungdomsprogrammer. Og nå tenkte vi at vi skal i hvert fall puste litt. Og så har jeg fått Martha Larein med meg inn i studio. Og det er jo bare... Ja, det er jo fantastisk å ha deg med. Du er en forbeder. Du er også i sekretariat og tar telefoner, og sikkert mange av oss som ser deg, de kjenner deg ved stemmen din. Men, men du er også blitt helbredet, men du har først, før vi snakker om det, ja, det var... så skal du få lov til å dele det. Ja, du har gledet deg så over å høre på disse... Jeg har ledd veldig mye mens jeg var ute og hørte på... Daniel og Martin, ja, og det var så fantastisk. Så fikk jeg et ord mens jeg var hjemme, og så visste jeg ikke i hvilken sammenheng det var. Men i den innledningen som ble vist nå på slutten, så skjønte jeg at det var et ord som, som det ble mynt at det var det som var ordet. Da. Og det var jo 2. Korinterbrev 10. Får se. Jeg må bare finne det.
Altså, for at det, da ble det sånn mørke. Altså, når mørket kommer, så, og når, du, når, når man taler Guds ord, så kommer lyset og intetgjøre mørket. Og det var det jeg så på den innledningen som vi så. Og da fikk jeg Korinterbrevet 10.5. Med dem kan vi rive ned tankebygninger og alt stort og, stor og stolt som reiser seg mot kunnskap om Guds ord. Om Gud og om Gud og ta hver tanke til fange under lydigheten mot Kristus. Så det kom så sterkt for meg med det bildet da. Og det, jeg bare tenkte hvor sterkt det er når du taler ut Guds ord da. Og da tenkte jeg også i sammenheng for hva jeg har opplevd i min kropp. Ja. Så det var veldig sterkt, det ordet der. Fordi jeg tenkte på når jeg hadde fibromyalgi i så mange år, og jeg hadde masse tanker som kom inn. Mm. Jeg åpnet dør for å mette disse tankene. Så, og de gjorde til at jeg ble sengeliggende. For når du får en diagnose, og så blir du på en måte litt sånn skremt av det, så enten så står du imot den diagnosen, eller så blir du bare så fokusert på det at du åpner dørene til alt den smerten som medfører sykdom. Så, og det opplevde jeg på min kropp, og det var helt forferdelig tid. For da, når du åpner døren, så blinder du deg. Du blinder deg, så du mister fokus. Og det var så sterkt, for pastor Jan forsynte om å ha fokus i dag. Og da tenkte jeg litt på det. At når du mister fokus, og du fokuserer på det som skjer deg, hvor blind du blir på det, og du legger sånn fokus på det, at du greier ikke å se løsninger. Du bare kjenner smerte, du bare kjenner hvor tøft du har det. Du blir så svak, for du blir veldig svak, du blir sliten. Og så kommer det veldig mange andre ting. Du blir så motløs, du ikke sant? Og det kommer alle de tingene der som gjør at du mister gleden, du mister freden. Og det skjedde jo med meg. Da var jeg sengeliggende i ganske mange år, tror jeg. Og begge barna mine var veldig små. Så det var grusomt som mamma opplevde alt dette her, pluss alt det andre som kreves av deg. Så, og forventes av deg som person. Og så jeg taklet ikke de tingene der. Og da skrek jeg til Gud om hjelp. Jeg klarte jo ikke se, for da var jeg så inne i det. Smerten var som tok helt over kontrollen. Jeg hadde ikke kontroll på livet mitt lenger, men det var smerte, det var sykdommen som hadde kontrollen på meg. Men det skjønte ikke jeg da. Hørte jeg på lovsang, jeg hørte på forkynnelse. Men så kom det til et punkt hvor du får ordet, ikke sant? Og da, når jeg ba at ved hans sår så har jeg legedom, det ba jeg hver eneste dag. Men så fikk jeg det åpenbart, liksom at Gud er legedom. Han er legedom. Så hvorfor er jeg syk? Det spørsmålet stilte jeg meg. Hvorfor er jeg syk hvis Gud er legedom? Og da blir det så liv i deg at da bare nekter du det. Da er det liksom bare, jeg nekter. Det har ikke noe i min kropp å gjøre. Og så begynte jeg å leges først i sinnet mitt. Følelsene mine. Begynte jeg å få legedom i det først. Og så det at jeg klarte å komme meg opp av sengen. Så dette her foregikk i ganske mange år. For når jeg også kom til Visjon Norge, så hadde jeg smerter
Ikke i, i den samme graden, men jeg hadde smerter i armer. Jeg klarte ikke å løfte opp armene. Håret, det var helt forferdelig. Bare noen tok på meg på håret, liksom. Så jeg gikk i sånne perioder, da. Og nå er du helt fri. Jeg er helt fri fra det. Takk Gud for det. At jeg er helt fri for det. Men det er det at, at du, du må skjønne at det, Herre, det er Gud som er legedom. Altså, og det var ikke med min styrke. Det var ikke hva jeg tenkte hvordan det var. For jeg er veldig sånn som, som lager meg bilder og liksom veldig sånn. Og jeg trodde at ting skulle komme der og da, når jeg proklamerte det. Liksom. Når jeg talte Guds ord, så skulle det skje da. Og sånne ting. Så det måtte, altså, jeg gikk gjennom en prosess. Det er jo, det, det er jo sånn som med disse trærne som vi, vi planter. Men når, du putter jo, det begynner jo med et såkorn som går i jorda. Og så skal det vannes, så skal det bunne, ikke sant? Og det tar jo lang tid før du i det hele tatt ser en spire komme opp dere. Så vi er jo, vi lever jo liksom i en tid hvor alt liksom, alt skal skje der og da. Så, så det at når vi da begynner å plante, ikke sant? Vi sår Guds ord inn i vår ånd, begynner å tale det ut, og så må vi vanne det. Og det er at vi holder det ved like, ikke sant? At vi, amen, takker Gud for det, holder på, og plutselig så vil det til slutt, så går det, det blir gjennombrudd til slutt. Ja. Ikke sant? Det er jo sånn som vi har, jeg må jo bare si at vi har jo bedt masse for ungdommene, Martha, bare for å gå over til en helt annen. Og vi har jo bedt at det skal skje en vekkelse, at det skal skje ting. Vi har jo ropt til Gud, skriker jo hylt til Gud i desperasjon, ikke sant? Fødselssmerter har vi bedt også, og når vi har bedt så har vi hatt følelsessmerter og for ungdommene, for vi, vi har ungdommer, vi ser ungdommene og man er utålmodig ut ja, man ser at de, sånn, liksom, man ser at de trenger noe, de trenger at det reises opp forbildet for dem, så de kan tørre å stå i troen sin også og selvfølgelig, og da noen nye men samtidig ha noen som er skikkelig streite. Så du vet at det, ikke sant? Så vi synes jo at det har tatt lang tid. Ja. Men jeg tenker, kjære deg, plutselig så tenkte jeg, vi har jo ikke kjent Daniel eller mer enn 2,5 år. Og jeg føler det en helt evighet. Og det, det er noe med det at vi, så ting tar ikke så lang tid likevel, men man må bare ikke gi det opp. Nei. Nå er David veldig utålmodig her, så vi gir han litt rom inn på kallsenteret, og så er vi tilbake snart. I dag er det stille på mottakssenteret i Ashdod, Israels 6. største by. Bare sjefen for senteret er tilbake og tar en rolig tur i lokalene. Han har sin bakgrunn fra Etiopia, men leder et senter som favner de fleste nasjonaliteter. In this place there are new immigrants from different countries around the world. This adoption center is like UN. There's representatives from different countries around the world. There are new immigrants from Turkish, from Bombay, from South America, from United States, from Russia Union, Ukraine, Russia. Han kom til Israel allerede i 1984 i det som ble kalt operasjon Moses. Han var 13 år gammel og ble gradvis innlemmet i sitt nye land, tok utdannelse her og fullførte den militære verneplikt på 3 år. Men så, i 2010, fikk han vende tilbake til Etiopia på vegne av organisasjonen Jewish Agency. In 2010, government of Israel got this decision to bring the last one immigrants from Ethiopia who waiting for Aliyah. I was asked by the management of Jewish Agency if I want to be the director to if I'm ready to run this complicated and very great challenge job. That means to come back to Ethiopia. I said, let me 5 minutes. I discussed with my wife. I say yes, I will do it. For me to now close the circle. You can imagine the guys who made Aliyah to Israel, educated in Israel, served in Israel army, you know. I did
some things in Israel. I come back to Ethiopia as representative of Israel government, Jewish agency representative with my wife and my children. I come back to Ethiopia. For me, it was very, very exciting. Fentahun føler det var et gudgitt oppdrag i fire år, det å få hjelpe sine tidligere landsmenn. I alt 7000 etiopere kom i denne perioden. Om jobben han nå har som leder av mottakssenteret i Ashdod, sier han. The government of Israel and the Jewish agency, you know, Minister of Education, we put our effort as teaching of the language. Then they left the absorption center and they rent apartments, everyone, according to their needed, their decision. Most of them prefer to stay in Ashdod because they live, this is the first time they live here, they know the area, and they stay here in Ashdod. So most of the Ashdod citizens, they are new immigrants. Senteret har også et eget doktorprogram. Folk, spesielt fra Østeuropa som kommer til Israel, får mulighet til å gjøre ferdig sine medisinske studier og praktisere i lokale sykehus. I dag bor det 150 000 etiopiske jøder i Israel. Halvparten av dem er født her. Og jobben med å få flere jøder fra Etiopia fortsetter. I dag er 8 000 på vent for reise til Israel. Noen av dem vil ende opp her i Ashdod. Da går vi fra det ene og fra det andre. Men du sitter her, du er helbredet, du har jo sittet på sekretariat, og du sitter der og skriver to dager i uka, er det det? Ja, kan være med, og det er en kjempeglede. Ja, det er det. Å kjenne det at det liksom ting skjer, og at det er stabilt, og at ikke det kommer tilbake, det er et fullbrakt verk. Amen. Jeg tenker, det var jo den siste gjennombruddet, det kom under et møte. Var det Diony Baez, ja. Eller var det noen andre? Ja, nei, det var Diony Baez. Han, jeg sto der og tilba Herren og var helt inne i Guds nærvær. Og så kjente jeg bare at det kom en sånn strøm av Guds ild over meg. Og elektrisitet fra fingertuppene helt i tærne. Og så i hodet og hele kroppen. Og jeg sto der og ristet og ristet, og jeg bare tenkte, dette her har jeg aldri opplevd så sterkt før. Og jeg bare sto der, og så satt vi oss ned. Og jeg fortsetter å kjenne den der elektrisiteten over kroppen. Og så ber han meg om å reise opp, og jeg liksom bare, hvem liksom? Meg liksom. Og så taler han ut om at Gud holder på å helbrede. Skuldrene dine? Ja, skuldrene mine. For du kunne ikke, ja. Jeg hadde ikke noe bevegelighet i det. Jeg klarte ikke å heise dem opp. Og så noen ganger så sto jeg sånn for å holde hånda mi oppe, for jeg hadde tatt en avgjørelse at det er ikke noe som skulle hindre meg å tilbe Herren. Og det var liksom hver dag så måtte jeg stå opp og ta den avgjørelsen at dette her skulle ikke styre meg da. Jeg skulle ha kontrollen. Med Guds hjelp og Guds styrke så skulle jeg liksom komme meg over. Og takka Gud for at han var min legedom hver dag. Og at i han så har jeg... I hans år har du fått legedom. Så David, hva vil du si til seerne der ute da? Hvordan å stå i tro for helbredelse, at ikke de må gi opp, selv om ikke ja, det skjer det er, over... Det er en avgjørelse å holde deg til Guds ord. For at det må bare brytes. Og det var det som liksom tankebygning, hvordan de prøver å komme seg. Og at ikke du lager rom for dem og metter dem og gir dem mat. Men at du bare fornekter det. Det har ikke noe plass, det har ikke noe rom i min kropp. Det skal ikke være noe smerte, det skal ikke være noe plage. Og den avgjørelsen tok jeg. Når jeg fikk det åpenbart, når det ble liv i meg, så hver dag så gjorde jeg det. Og så bare plutselig så var legedom der.
For det, jeg gikk jo ikke med den forventningen sånn. For jeg hadde forventning hver dag i det at jeg tok den avgjørelsen. Så det var veldig fantastisk for meg å kjenne at jeg, i alle de årene, det var jo 12 år, det, liksom, det kom igjen. Liksom, her, når Johnny Baez var her, så jeg bare, wow, 12 år altså. Det var lang tid. Men jeg tenkte ikke så mye på... Altså, jeg lot ikke tankene komme og fare med å lage seg rom inn i tankene mine, så jeg bare gikk på det. Plutselig så gikk så det et gjennombrudd. Ja. Men jeg tenker på, det var jo også ganske morsomt, for jeg tenker på med Daniel, fordi det var jo en annen gang som Johnny Baez var her. Da var han 30 år. Og det var 30, et eller annet tallet, 30. Så det er jo, altså, disse profetene er jo, men når vi snakker om det, fordi han talte til det, vi kan også ta det, fordi da sto du, det var jo på 40-årsjubileet til Jan, for 40 år i tjeneste, som nå er da 2 år siden. Og da hadde jo han også blitt, han var jo litt over 30 år. Og da var det noe som, og da var det i connection med deg, jeg vet ikke hva det var for noe med 30. Det var at hjertet til mamma min funket 30%. Ja. Og så var det at Daniel var 30 år. Ja, det var det. Og så var det et eller annet. Også fordi han så en engel som var i Chile. Og han visste jo, han hadde jo aldri snakket med deg da. Ikke sant? Og da, hvordan var det? Har det skjedd noe med mammaen din? Ja, mamma min er helt frisk. Ja, tenkte jeg. Og jeg sendte det klippet til henne, og nå har jeg vært borte så lenge, så hun hadde glemt veldig mye av norsken. Og så sier hun til meg, vet du hva, jeg forsto ingenting, men jeg gråt meg gjennom hele den filmen, sånn, det klippet. Og så sier hun til meg at jeg ba Hellige Ånden om å åpenbare meg, sånn at jeg forstår hva som ble sagt. Og så hun så det om igjen, og hun gråt, og hun forstod alt sammen. Og da sa hun til meg, jeg gjorde meg eier av det. Det skulle ikke fiendene hans, det skulle ikke ta det hun hadde fått. Og siden da så har hun vært helt frisk. Halleluja, all ære til Jesus. Mm, ikke sant? Så her er det flere helbredelser. Mm. Jeg tror at vi skal også snakke om, fordi Gud også talte, vi skal ha våkne opp til bordet, at det her er bønnemøte, som vi skal ønske velkommen. Men det også var jo også et ord som Johnny Baez ga, men det kan vi snakke om etterpå. Han maser så fart, David, han er så ivrig på det kolsenteret. Så du vet, da er det når folk maser, da må vi gi dem rom. Så da setter vi over til David, og så ses vi etter pause. Da må David vise dette klippet, innslaget fra Israel litt etterpå. Men jeg tror vi bare avslutter her inne i studio nå, sammen med Martha. Herlig å høre. Helbredelse som har skjedd fra fibromyalgi. Mammaen hennes, som etter et profetisk ord fra profet Johnny Baez, som jeg også hører rykter om, noen sier, å, han er ikke noe profet. Men, jeg vet i hvert fall at det står at om du gir en profet et glass vann å drikke, så skal du få en profets lønn. Så det er viktig at vi er litt forsiktige også med hva vi sier og ikke sier, fordi at noen ganger så vet vi ikke alltid hvordan ting er. Så i hvert fall, så, i mitt liv så har han vært bekreftet som en sann profet, og det i ditt også. Og det har det i mitt liv, og familien min sitt liv. Ja, og derfor har jo vi invitert han igjen og igjen, for vi har jo sett hvordan det har brakt helbredelse til mennesker, det har brakt frukt, det har brakt veiledning inn i menneskets liv. Og det er veldig viktig, den delen som er profetisk, som på en måte bryter igjennom. Et sted hvor kanskje evangelisten ikke når inn, hyrden når ikke, har ikke alltid. Det hender jo selvfølgelig at en hyrde også får et profetisk budskap, men her er det jo en som flyter i det hele tiden. Ja, amen. Men det var jo også en annen ting. Det var jo, jeg opplevde jo første gang, altså han ba for meg, og plutselig så sier han bare, jeg ser du skal være med og reise opp forbedre, eller... Altså, bønnekrigere, egentlig, kaller han man det, ikke sant? Og så, som kan være med å løfte opp ting.
Og når han ba det, så bare gikk jeg rett fremover, og takk Gud at det var Veronica som sto foran her, men stakkars henne, hun fikk liksom bare, jeg bare bang rett mot deg. Hun sto og tolka. Og så var det året etterpå, så bekreftet han det samme igjen, og da, hva er det du venter på? Og så talte han også om Hege, at hun skulle være med, og, han sa at, og da hun sa, hvis jeg skal være med på det, så må du peke meg ut. Må du peke meg ut. Og det gjorde han. Han pekte ut henne. Og du satt ved siden av meg. Og, sa at, ja. Og han talte også til deg at du skulle være med på dette her. Mm. Og nå har vi jo holdt på med dette. Nå har vi jo faktisk rundet et år. Det er over et år siden vi startet opp. Mm. Med å ha disse bønnemøtene en gang i måneden. Våkne opp til bordet. På Visjon Gjestegård, dere. Du er hjertelig velkommen om du kjenner at du virkelig har lyst til å søke henne og være med og be. Være med og be enhetsbønn. Være med å søke Herren for hva, hvordan han vil at vi skal også be, ikke sant? I de spesielle sakene som vi får på hjertet og som kommer opp. Og det har vært helt fantastisk. Ja. Det har vært en kjempevelsignelse. Jeg har jo vært med deg hele veien. Så det... Det har vært veldig herlig å se hva Gud gjør gjennom kvinner i denne tiden, og hvordan Gud reiser oss opp, og at vi er i en ånd. Ja, og det er så godt å komme sammen. Ikke sant? Man ser at de samme kommer igjen og igjen, og at de trives, at det bygger relasjoner oss imellom. Vi har jo tid, fordi vi har lagt opp ikke bare til å ha et bønnemøte, og så går vi. Men vi har et bønnemøte på fredagskvelden, og så har vi litt sånn kveldsnattkafé nesten, når vi er ferdig, for det kan fort bli litt sent. Mm. Og så er det frokost igjen på morgen, hvor vi også, fordi vi kunne selvfølgelig bare bedt, og vi kunne, skjønner du, men det også må være naturlig. Vi vil gjerne ha at det plutselig skjer at man ber hele natta, men det må komme av seg selv. Ja, ikke av tvang. Mm. Det har jo vært noen ganger, innimellom så var det 3:30, og sånn, hvor det bare kom, liksom Guds ånd kommer over, og folk bare ber. Og det er greit, men vi tvinger ingen, og det å bygge relasjoner er også en del. Det er kjempeviktig. At vi får relasjoner med hverandre, og da, når vi får det, så er det lettere å, jeg tror det er lettere å be sammen, lettere å stå sammen, man er tryggere på hverandre, man kjenner hverandre. Mm. Og så har vi bønnemøte på lørdag formiddag, og det er da jeg opplever at vi får forløst ting da. Altså, for da er vi mer klare, det blir klarere bønner. Ja, vi blir klare, fordi da er vi på en måte, da vi jobber oss sammen, og det er lettere å be klare bønner, og vi klare bønner gir jo klare bønnesvar. Ja, det gjør det. Og det har vært fantastisk å se hvordan Herren har talt gjennom de forskjellige. Og så det at vi har fellesskap, at man blir trygge på hverandre. Og det er lettere å bare gå inn i den flyten. Så det har vært veldig fint. Altså. Mm. Mm. Ja, du er jo en som jeg kjenner, en som elsker å be, elsker å tilbe Herren og be. Ja, du er like lidenskapelig tilbeder som du er en forbeder. Ja, det elsker jeg, og det går jo sammen. Ja. Det går i ett, og det er der Helligånden flyter gjennom når man søker han og tilber han. Så det er der bønnene kommer, og det er der gjennombrudd også kommer når man ber. Bønner som kommer fra Herren. Ja. Det er det jeg opplever, og det gir jo bare masse glede. Og det er det, når du får oppleve det, så vil du ha mer av det, og du blir mer sulten på det, og så forelsker du deg Herren mer og mer, når du bare kjenner hans ærlighet på den måten som vi gjør gjennom tilbedelse og bønn. Ja, og det er jo klart, Martha, du er jo latinamerikaner. Altså, du har bodd i Norge siden du var 11 år. Ja. Men personligheten din er jo fortsatt, den er jo veldig, ikke sant? Den er jo preget, og vi har jo hatt mye med Maldonado og Dionne Bay, og ser også at det er en helt annen, det er en mye mer overgitt lovprisning og tilbedelse.
som sterkere I Latinamerika. Det kanskje fordi vekkelsen også mye sterkere ja. Der borte. Det jeg tror det det landet hvor de landene hvor det mest vekkelse, som bærer vekkelse akkurat nå. For det noe du, det noe du lærer deg på veien. Det noe du får opplevd og erfart på veien. Og det sånn som jeg sier nå, at du forelsker deg Herren mer og mer. Jo mer du opplever hans nærhet, hans godhet, hans herlighet, jo mer du opplever det. Maldonado snakker jo om encounter, ikke sant? Hans, å ha det møte med Herren møte. Hver dag. Når du der, at du har det møte hver dag, så klarer du ikke å la være. Det det beste du kan få. Det den beste maten du kan få. Guds ord, hans nærvær, når han taler til deg, når du ber ut, når du får oppleve bønnesvar, så det bare noe du ikke klarer deg uten. Det som om noen skulle ta fra deg pusten. Så det det som gjør at du blir så lidenskap, og du vil bare ha mer av det. Jeg tror det at i en tid som kommer, altså hvor ting blir mørkere og mørkere og tøffere, så trenger man virkelig å kanskje sette enda mer tid til Guds ord. Ikke sant? Så såkornet kan gå I jorda, man kan tale det ut, be det ut, så man kan få en åpenbaring. Men også dette her med å tilbe Jesus, prise han. Ikke sant? Som Arvid Pettersen sang første sangen her I dag, I will worship you this evening. Ikke sant? Altså, honestly, fra hele hjertet mitt, så vil jeg bare tilbe deg. Og jeg tror det at vi må bli... Han sier jo det. At de tilbederne jeg vil ha, det de som tilber meg I ånd og I sannhet. Vi kan ikke drive med løgn, dere. Drive og manipulere, styre, juge, ordne som vi vil. Og så skal vi gå til Herren, og så skal vi tilbe han I ånd og sannhet. Nei, da må vi legge av oss disse tingene. Fordi vi kan ikke komme inn for hans trone med de tingene. Det må vi legge fra oss. Amen. Og hans nærvær, det så mye større enn alt annet. Og det det verden ikke kan skjønne og se og forstå. Men det trenger vi, og vi trenger mer av det I Norge. Og jeg tror man trenger mer av det I den tiden som kommer, hvor det blir tøffere og tøffere å overleve som kristen, fordi motstanden kommer til å bli så mye tøffere. Det vi ikke noe tvil om engang, tror jeg. Jeg tenkte noe, det var bare noe jeg fikk nå, og det sikkert til noen der ute. Jeg bare kjente at det må jeg dele, og det det at når du I hans nærvær, så blir du fri. Du blir hans herligheten og hans nærvær, hans ild når den kommer over deg, det bryter lenker og bånd. Så det at du venter at noen skal legge hendene over deg for å løse deg ut, du trenger ikke det. Du trenger ikke vente på noen hvis du kommer foran Herren. Så blir du løst fra alle de lenker, alle de bånd, all den smerten, all den depresjonen, alt som tynger deg, alt som gir deg den smerten. Så det har jeg opplevd veldig mye, at jeg tar salveolje og salver meg selv, og bare venter at jeg bare kjenner Guds nærvær gjennom den tilbedelsen som jeg har hjemme hos meg. Og hva det gjør I livet ditt, altså det bare frir deg fra alt. Og ikke la tankene bare flyte, og så blir du bare verre og verre. Det sant. Så det det å søke Herren, det løsningen til frihet fra oss med legedom I kropp, ånd og sjel. Søk først Guds rike og hans rettferd, så skal du få alt det andre I tillegg. Amen. Hele Guds rike, det tilhører oss, ikke sånn? Så når vi åpner opp, så åpner døra så opp for Guds rike. Og så kommer hans herlighet. Yes, da sier vi god kveld, tror jeg. Skal du ta, og vil du bare ta og be en kort bønn og velsigne seerne? Amen. Takk, Jesus, for at du legedom. Takk, Herre, for at du kjenner, Herre, de menneskene der ute I de tusene hjem, Herre. Du kjenner smerten, Herre. Du kjenner sykdommene. Du kjenner alt, Herre.
Takk, Herre, for at du kommer og griper inn, Herre, i omstendighetene, Herre. Takk for at du er kommet for å gjenopprette menneskers liv, Herre. Takk for at du, Herre, kommer med legedom, Herre. Du leger ånd, kropp og sjel, far, i Jesu navn. Takk, Herre, for at du, Herre, er legenes lege, Herre. Å, far, i Jesu navn, Herre. Takk for at du leger nå, akkurat nå, Herre, fra smerte. Du leger, Herre, fra depresjon, fra angst, Herre. Du leger, Herre, og far, fra diabetes, Herre. Og far, i Jesu navn, fra psoriasis, far, i Jesu navn, Herre. Takk for at du kommer med liv, Herre. Og far, jeg taler liv, Herre, over de som har, og far, og for angst, Herre, og de som har for tanker om selvmordstanker, Herre. Jeg binder dem opp, Herre, og kaster dem ut fra deres tanker, Herre, i Jesu navn, Herre. Takk, Herre, for at du kommer og leger, Herre, og setter mennesker i frihet akkurat nå, far, i Jesu navn. I Jesu navn. Amen. Amen. Tusen takk for at du kom, Martha. Da, tusen takk for deg som har sett på i dag og vært med å velsigne Israel med trær og plantetrær. Så, amen. Så nå både er vi konkret med å så trær, samtidig som nå du vet at du skal bruke Guds ord til å så det ut, til å tale det ut over livet ditt, og be det ut, og så at du kanskje ikke forventer at det alltid skjer der og da, men at du bare holder ut, amen, vanner det ordet hele tiden, og plutselig så ser vi at det spirer fram, og så kommer. Amen. Men rettferdighetens sol går opp med legedom under sine vinger, for den som frykter meg, står det i slutten av Malakia. Så da tror vi på det, at rettferdighetens sol, den står opp med legedom under sine vinger. For et vakkert ord, for et vakkert bilde. Amen. Så se det for deg, og ta det imot. Og så Gud velsigne deg, så overlater vi resten av kvelden til David Sagen og Kolsenteret, og han har masse på hjertet, og han har masse innslag og musikk som gjenstår. Gud velsigne deg. Vi er tilbake på Rambam. Du husker kanskje sykehuset i Haifa, som ikke bare er opptatt av den daglige pasientpleie, men også er forberedt på krig. Derfor kan 3 etasjer med parkeringsplasser under jorden utvide hele sykehusets kapasitet på 72 timer. Alt er i beredskap her nede og vil åpenbares om nødvendig når 1500 biler kjører ut av området. Men det er mer som skjer her under jorden. Vi skal være med Rakel til etasje minus 1. Helt nederst, 60 meter under jordens overflate. Her åpenbares en helt ny avdeling for strålebehandling av kreftpasienter. This is a LINAC, a linear accelerator for radiotherapy. And this arm can rotate 360 degrees as well as the head of the LINAC. So we can treat the patients from all directions. De som ikke klarer å gå, kan mer eller mindre kjøre til døra her nede på det laveste parkeringsområdet. Åpningen av dette senteret skjer i løpet av oktober og vil gjøre verden lettere for både pasienter og ansatte. Men hele bygget er ikke ferdig operativt før om et år. Rambam, landets 3. største sykehus, beliggende i Israels 3. største by, baserer sin drift på pengegaver. En av de som har bidratt til denne avdelingen er en araber fra Gaza, som var så begeistret for behandlingen han fikk, at han ville gi sine penger. Han har fått sitt eget skilt på avdelingen. On average, we treat about 55-60, even more sometimes, patients per LINAC. Denne avdelingen langt under jorden er laveste punkt på den nye og flotte bygningen kreftpasientene vil få ved Rambam. Hele bygget, hvis hovedbidrag er kommet fra Joseph Fishman, og derfor bærer hans navn, har 7 etasjer over bakkenivå. Fishman var forretningsmann og pasient ved Rambam. Han var så fornøyd med behandlingen han fikk, og ville gjerne bruke av sine penger på et sykehus. Debbie Hemstreet, en av sykehusets talspersoner, sier:
He was a businessman and he said, what can I do to help? And so he thought about it and he said, I'm going to donate an oncology, a cancer hospital. And so he contacted the head of the department and he said, I want to donate a hospital. And they're like, what? You know, nobody just comes up and says, I want, especially when they're as sick as he was. And he said, no. And so he facilitated the funds, and after he died, his family made sure that the project continued and was brought to finishment, to completement. And that's how this building came about. For 9 år siden startet planleggingen av denne kreftavdelingen, som altså 10 etasjer totalt. At det kan ta år å få alt på plass, skjønner man når maskinene Rakel skal være med å betjene. Hver har en ganske voksen prislapp. List price, it's around between $5 and $7 million. So, but this one's, it's around, on the average, $6 million. På vei opp igjen til lyset og varmen og det yrende livet på Rambam, kan dem i Hemp Street fortelle at neste gruppe pasienter som står for tur, de med hjertelidelser. Det vil ta litt tid, for det mangler fortsatt 30 millioner kroner bare til inventaret. De håper på en åpning neste år. There's at least 3 floors that must be fully fortified above ground, because heart patients can be extremely unstable in time of stress. So just moving them in a bed during a wartime situation could be enough to destabilize their heart. So they can't be moved. So at least the critical care, intensive care, and the surgical care all will have to be in fortified departments, which again costs money. Rambam har gått klar av alle konflikter, men intet sykehus i Israel mer forberedt på krig. Debbie vet den vil komme, enten man velger å høre på politisk prat eller lese Bibelen. Og imens øver Rambam videre under jorden.